av Norgesmester DJ? Nei! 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 Rotte i trendet.
Så det jeg foreslår, det at vi tar en liten match her og nå i Bullsalen i kveld. Siden du så jævlig trekk i kjeften, at vi røsker, og Norges mester blir yeah! Det er en veldig, veldig god idé, Tommy. Jeg liker tanken din. Takk. Varsågod. Det passer ikke i kveld. Det enda med tagteam. Enda med tagteam. Det ikke tid for den titelkamp her. Det skulle jeg gjerne. Så vidt jeg vet, så det tid for deg! Kampen til Adrian og Knoke, så har vi faktisk tid til en kamp til. Kan vi komme her og ta et bilde? Hva er det? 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 H
faen meg! Oh, she was a little bit.